Det er langt ut på våren, men ennå ligger snøen oppe i Vestmarka. Nede ved kalvmyrene har den så smått begynt å røre på seg. De første beskjedne dråper sildrer ned til Askerelva. I århundrer har Askerelva trukket kverner, sager, stamper og til slutt elektriske generatorer. Mange er blitt revet og noen er råtnet. Bare få har overlevd. Der hvor de to elvearmene møtes, lå for mange hundre år siden Tveitersaga. Det var på den tid da man for alvor oppdaget skogens store verdier. Vasshjulet drev det tykke sagbladet, og de store tømmerstokkene kunne sages til planker. Her og der lå det møller for kornmaling, en av de eldste virksomhetene ved våre vassdrag. Før møllenes tid måtte kvinnene bruke håndkvern. Da møllene kom, ble kornmalingen mannfolkarbeid. Det heter et sted, kvinnfolkene torde ikke gå til bekkemøllen, så mange overnaturlige vesener som var knyttet til dem, ikke minst fossegrimen, som hadde for vane å lokke folk med sitt felespill. Etter et siste sprang når elva Semsvannet. Her tar den en hvilepause, før den bukter seg videre mot Blakstadbukta. Det har stått strid om hvorvidt Semsvannet skulle totalfredes eller ikke. La oss bare håpe at denne perlen også i fremtiden får være et fristed for unge og gamle. Vasshjulet har utspilt sin rolle. Men her i Albert Seheims verksted kan vi fremdeles oppleve en duft av gamle dager. Albert Seheim, snart 90 år, i full sving ved en av sine selvlagete maskiner. Seheim var ikke store karen da han begynte å hjelpe far sin som hovslager. Verkstedet var smie den gang, og det var mange hester som skulle skos. Etter at faren døde laget han vognhjul, sleier og økseskaft. Innimellom laget han alle de maskiner han trengte i verkstedet sitt. Teknisk museum mener at verkstedet er et bevaringsverdig teknisk kulturminne. Innrammet av syriner, epletrær og bjørk ligger hjemmet til Seheim, ikke langt fra verkstedet. Allerede i kjøkkenet kan man tro at, ja, at man er kommet til en kunstmaler. På vegger og dører finner vi motiver av alle slag. Fra Kittelsens fortellinger på kjøkkenbenkens dører. Til den gamle Semsaga inne i stua.
Vi kunne ikke la være å spørre hvordan en så opptatt mann hadde fått tid og lyst til å male. Nei, det var en... Det bodde en landskapmaler bort på berget. Som hette Signdalsen. Og han... Det var en flink, utdannet kar. Han fløy etter å titta på. Signdalsen hentet mange motiver fra Asker. Før han kom til bygda, delte han atelier med Edvard Munch, som har malt dette bildet av ham. Og slik malte Signdalsen den gamle saga. I dag har klangen fra sagbladet forstummet. Bare lyden fra bekken trenger fremdeles inn gjennom tømmerporten og de vindslitte veggene. På Berg gård malte Signdalsen flere bilder fra hagene og jordene ned til Askerelva. Etter noen år flyttet han til Bondelia, der Askerelva renner ut i Bondivannet. Av og til fikk han besøk av Edvard Munch, som vel aldri hadde kunnet forestille seg at hans bilder en dag skulle bli kopiert her på Bondelia. I dag bor Herman Bendiksen her. Da vi kom på besøk, viste han frem sine kopier av de Munch-malerier som ble brukt i en TV-film om Edvard Munch. Det kan i mange tilfeller være klokt å la et bilde stå en stund. La det få en pause før man jobber videre. Man ser ting, man legger merke til ting som man kan forandre på, og bildet gjennomgår en merkelig modningsprosess. Dette bildet her, det har nå stått en stund, og det har på en måte, vi vet ikke om det er en form for tørking eller hva som foregår, man får en slags sjanse til å rette ting som det tar en tid for en å kunne observere. Herman Bendiksen er en av våre anerkjente kunstnere og er godt representert i Nasjonalgalleriet. For temmelig nøyaktig 56 år siden ble jeg født ut i regnet i Lofoten. Riktig nok har jeg de siste 30 årene bodd her på Østlandet, men jeg må si at en stor del av mitt hjerte fremdeles er oppe i Nordland. I gater og på torv er som å møte en god venn. I 1974 blir Askerpiken satt opp foran vennskapen. Den yndige piken er laget av Reiulf Renberg på Billingstad, og vi spør om han er fornøyd med plasseringen. Ja, det vil si plasseringen der ute. Den synes jeg er veldig pen. Og det var jo mye diskusjon frem og tilbake også, angående den. Jeg husker når vi skulle stille den opp. Så da var det... Til og med de som, ja, kritikk er jo bestandig, og noen mente det, og noen til og med mente at sokkelen burde være høyere. Men det håper jeg for meg. Askerpiken står der som en hyldest til de kvinner som tok initiativet til å bygge vennskapen. Asker Vennskapelige Forening ble dannet i 1899 med Anna Hanevold som formann. Det var Ivar Næss som tegnet vennskapen, inspirert av Eidsvollsbygningen og begivenheten i 1814, som skulle bli av så stor betydning for landet vårt. Den 7. desember 1904 foregikk innvielsen, med 140 innbytte, deriblant arkitekt Ivar Næss, sogneprest Kielland og teatermaler Wang, som har malt de romantiske freskomaleriene ved siden av scenen. Frøken Lassen Urdal holdt åpningstalen. Det er nå 6 år siden noen av mine veninder ba meg bli med og stifte en klubb. Og lenge varte det ikke før spørsmålet lød. Hvilket mål skal vi ha? Da kom forslaget. Et festivitetslokale for bygden. Deretter var det lensmann Strands tur til å ta ordet. Det er ikke bare kvinner som har stått bak her. Jeg tar neppe feil når jeg sier at det er Askers ungdom. Den var husvill for sin dans, sin sang og sin lek. Et nytt år, våren 1905, ble en urolig tid for Asker som for alle andre bygder i landet.
Det gjaldt unionen med Sverige og vår selvstendighet. På vennskapen arrangertes møter for å diskutere krisen. Hulda Garborg, som hadde sitt hjem på Lavbråten i Asker, skriver i sin dagbok. 14. juni. Gårder i Asker har fått innkvarteringsordre. Hesteutskrivning er også begynt. 17. juni. De svenske sosialister sier at hvis de skal bære våpen, skal de i hvert fall ikke være mot Norge. 13. august. I dag er det den store dag. Skal det bli rent og stort og enstemmig ja? Og slik ble resultatet i hele landet. På vennskapen stemte 722 ja og bare én nei. Den 11. september skriver Hulda Garborg. Fra Karlstad telegraferes at forhandlingen er avbrutt. Løvland er det meg alltid i disse tider så godt og trygt å tenke på. Mikkelsen kjenner jeg ikke, men har likt ham så godt denne tid. Berlin, 28. september. Min niese skriver og forteller at hennes mann er utkommandert til Kongsvinger. Fele dager har vi levet, men nå er det vel gudskjelov over. Så er det skjedd. Med 101 mot 16 stemmer ble Karlstad-overenskomsten vedtatt i Stortinget. I november møtte askebøringen igjen til urnene på vennskapen. Nå gjaldt det kongedømme eller republikk. Det ble som i hele landet stort flertall for kongedømme. I København tok prins Karl imot de norske utsendinger og sa ja til å bli Norges konge. Ikke lenge etter kunne statsministeren hilse den nye kongefamilien velkommen på norsk jord. År 1905 ble altså en dramatisk tid med en lykkelig slutt i vennskapens historie. I begynnelsen av året hadde Asker Sparebank og Herredsstyret flyttet inn i lokalene. Tiden gikk, man fikk elektrisitet, og man fikk musikkorps, som også i dag møter opp i vennskapen for å øve. Det har i årenes løp vært mange aktiviteter i vennskapen, og det er blitt et sted å være både for små og store. Den 14. oktober 1975 var det klart for oppsetting av det første huset på Bleikeråsen. Det skal settes opp ett hus hver dag, inntil alle de planlagte 316 boligene er på plass. De første leilighetene blir klare til innflytting i slutten av februar 1976, og hele prosjektet vil være ferdig utbygget i løpet av sommeren. I den nye bebyggelsen vil det fortsatt bli noen minner om det som var. Og hva vil komme etter Bleiker-prosjektet? Ja, det spør vi ordfører Jon Fossum om. Ja, i henhold til den generalplanen som vi nå skal sluttbehandle i kommunestyret før jul, så vil utbyggingen i Asker skje på flere områder. En vesentlig del av utbyggingen vil skje i Heggedal, men også i den nordre delen av kommunen. Når det gjelder Heggedal, så har vi allerede der vedtatt en disposisjonsplan i kommunestyret, som ligger til grunn for de reguleringsplaner som nå skal planlegges og vedtas der ute. Her eier også kommunen for oss i store arealer, slik at det er naturlig for kommunen å henlegge sin byggevirksomhet til dette distrikt. Et annet forhold er at vi ønsker å bygge opp under Røykenbanen, og skape et sentrum i Heggedal, slik at befolkningen der får et skikkelig servicetilbud. Et sentrum som er av en noe mindre størrelse enn Asker,
men det er vår målsetting. Vi er allerede i ferd med å bygge en ungdomsskole der ute. En ungdomsskole som fullt utbygget også vil ha svømmehall og idrettshall. Vi regner med at ungdomsskolen i stor utstrekning vil være et samfunnshus, slik som våre andre ungdomsskoler. Og i tillegg til dette har vi da Heggedal Hovedgård, som er under restaurering, og som kommer til å bli brukt til møtevirksomhet, selskapslokaler og lignende. Den Heggedal Hovedgård blir jo restaurert under en stiftelsesansvar, dog slik at kommunen naturligvis er inne i bildet rent økonomisk. Han baker store, han baker små, han baker noen med sukker på. Ja, det kan man si om Carl Sigernes, som i 1974 fylte 70 år, og som alt i 1920 kom i bakelære på Kongsvinger. Det er vel ingen her i Asker som ikke har vært inne i butikken hans, og mange unger har fått en ekstra kake av den snille bakeren. I 1974 ble også førstebetjent Christian Henriksen førtidspensjonert. Med sin godmodighet overfor barn og voksne var det vel ikke så rart at disse to pensjonister også prøvde seg som skuespillere i et par filmer for barn. Sammen med dem var også andre amatører og profesjonelle fra Asker. Her på jakt efter skurkene, som selvfølgelig ikke var askerbøringer. Forlater vi så våre talenter ved grensen til Bærum. De fleste av barna ved Jansløkka skole går hver dag veien forbi Askergårdene. Askergårdene, som ligger på skråningen mellom jernbanen og kirken, kalles i dagligtale for Askerbyen. Husene ligger samlet i en klynge med jordene i vifteform utover til alle kanter. En gang i tiden tilhørte gårdene klosteret på Hovedøya, men ble etter reformasjonen lagt under kronen. Etter hvert gikk de over til bygdefolket. Før Drammensveien ble anlagt i 1665, førte rideveien mellom Oslo og Bragernes tvers igjennom Askergårdene. Man brukte hest så lenge marken var bar. Biskop Jens Nilsson forteller i slutten av 1590 at han dro fra Oslo i båt eller på slede over isen til Syverstad, og derfra fram til Askergårdene når han skulle vestover. I 1826 ble det åpnet skysstrafikk med hest og vogn, diligence, på strekningen Oslo-Asker-Bragernes. Diligensen befordret også post. På skysstasjonen i Ravnsborg ble de fire hestene skiftet ut. Reisen tok 4-5 timer og kostet 1 spesidaler. I 1860-årene overtok Knut Asker diligensetrafikken. Han drev også skysstasjonen på Østre Asker. Det var her på skysstasjonen det første herredsstyremøtet i Asker ble holdt. Det var i august 1837 med artillerikaptein Jakob Gløsen som ordfører.
På skysstasjonen var det også en slags fengsel, hvor farene fant kunne risikere å bli satt inn. Da jernbanen ble åpnet i 1872, opphørte diligensetrafikken. Det må ha vært en fryd for øyet å se damplokomotivet puste oppover bakkene og over den gamle trebrua ved Hvalstad. Knut Asker var en av bygdas mest fremstående menn. Han var en god gårdbruker, drev med shipping, iseksport og satt mange år i herredsstyre og formannskap. Han var glad i jakt, og av vindfløyen på det gamle stabburet hans later det til at det var haren han likte best. Knut Asker fikk leve så lenge at han feiret både sølv, gull, diamant og jernbryllup med sin Ingeborg. Hans nabo på Vestre Asker, Hans Asker, kom ikke langt etter. Han og hans Gina feiret gullbryllup i ufredens år 1914. Telegrammer strømmet inn fra alle kanter, fra de yngste barna og sønnen Erling, som var blitt arkitekt i Chicago. Navnet Asker henspiller på asketreet, som etter norrøn mytologi var et hellig tre. Det er også askertrærne som rammer inn skoleveien og legger sine skygger over gravfeltene. Gravhaugene er ennå ikke undersøkt, men man gjetter at de er fra folkevandringstiden. Mellom gravhaugene har vi minnestøtten over Askers falne under siste verdenskrig. Den lange alléen av asketrær forbi prestegården fram til Jansløkka er plantet av sogneprest Johan Kristoffer Fogelius i 1752. Folk undret seg over at han gjorde alléen så bred. Han skal da ha sagt, «Veien vil bli så bred en gang», og det fikk han rett i. Fogelius fikk i gang fruktdyrking i Asker, og den skulle bli av stor betydning for bygdas økonomi. Han var kjent for sin flid, og til hans ære reiste man i 1820 monumentet like ved Jansløkka. Gjør vi et hopp fram i tiden, til året 1800, møter vi en verdig etterfølger til Fogelius, Jakob Nøyman. Han var kapellan til han ble sogneprest i 1805. Som Fogelius interesserte han seg varmt for hagedyrking og landbruk. De fleste eldre hager her i bygda skriver seg fra Nøymans tid. Prestegården ble bygget av Nøyman i 1806. Det fortelles at han glemte kjøkkenet og måtte bygge det til etterpå. I disse årene var det en vanskelig tid ute i Europa. Napoleonskrigene hadde brutt ut. Danmark, som var alliert med Napoleon, var krigsskueplass, og etterhånd ble også Norge trukket inn i krigshandlingene. Tilførslene til Norge ble avskåret, og i 1808-1809 var det slik nød at mange var nødt til å spise barkebrød. Og ikke få falt for fristelsen til å spise opp såkornet i løpet av vinteren. For å forebygge dette tok Nøyman initiativ til å bygge et kornmagasin, som ble reist på kirkeplassen noen år senere. De fleste veifarende forbi prestegården
har vi lagt merke til det trekantede lysthuset. Det er visst nok oppført av Nøyman, og har nok vært til glede for prestegårdens døtre i skiftende generasjoner. Nøyman var en god venn av kronprins Karl Johan. En gang ble kronprinsen traktert på toppen av den gamle gravhaugen ved siden av prestegården. Etter denne begivenheten fikk den navnet Prinsehaugen. Det fortelles at Nøymans etterfølger, sogneprest Nils Normann, hadde satt et par husmenn til å grave ut Prinsehaugen for å finne skatten som skulle være gjemt der. Rett som det var, kom det et sterkt lys over prestegården, nesten som det var ildebrann. Husmennene kastet hakke og spade og sprang dit bort. Men der var det ikke noe å se. Ikke før var de kommet tilbake, før det samme gjentok seg. Da ble de for alvor redde og gikk inn til presten. Og han sa da, «Det er vel vår Herres mening at de døde skal få hvile i fred.» De eldste bilder vi har av prest og prestefru i Asker er av Mathias Abel og hans kone Dorte Guddens. Det var Dorte Guddens som ga Asker kirke det vakre messingfatet som fremdeles brukes til døpefonten. Før sin død i 1715 hadde hun også gjort avtale om å anskaffe den prekestolen som står der den dag i dag. Det er med årene kommet mange gaver til kirkens utsmykking. Otto Valstads takdekorasjoner i koret, og Tilla Valstads antipendium. Otto Valstad forærte også orgelprospektet, som han selv skar og malte. Skipet er en gave fra kaptein Didrik Anker i 1706. Midt i bygda, og på samme tomt hvor kirken ligger i dag, lå Asker gamle kirke med sine solide gråsteinsmurer og sitt slanke tårn. Fastelavns søndag 1876, like før gudstjenesten skulle begynne, brant den ned. Takket være at så mange av menigheten allerede var på kirkeplassen da brannen begynte, kunne meget reddes. Men ikke alt. Ilden ble etter hvert så voldsom at man måtte gi opp. Klokkene og kobbertaket smeltet, tårnet styrtet ned med et brak. Otto Valstad klarte å redde det gamle kirkespiret fra omstøpning, og det kan i dag beskues på Asker museum. På en gård fant Valstad også Kristus-skikkelsen fra krucifikset i gamle Asker kirke. Et mesterverk fra ca. år 1300 ble reddet for kommende generasjoner. Hva Tilla og Otto Valstad i det hele har gjort for Askerbygda, er en kulturinnsats så stor og på så mange områder at bygda ville vært langt fattigere uten. Et par år før konfirmasjonen ble lovbestemt i 1736, ble det innført konfirmasjon i Akershus stift. Den første presten i Asker som ledet en konfirmasjon var Mats Hassing, som fikk sitt embede takket være sin innsats i felttoget mot Karl den 12. Historien forteller også at han fikk prestens datter på kjøpet.
I 1735 skriver biskopen i Akershus stift at Asker er en av de ni bygder i stiftet hvor noe er gjort for skolevesenet. Men det er enda ikke blitt noen sognet skole, fordi bøndene helst vil holde privatlærere. Men i januar 1844 ble Askers første skole, Jansløkka, tatt i bruk. Den første læreren var Martin Vettre, gift med Karen, søster til Knut Asker. Allerede som 17-åring var han omgangsskolelærer i bygda. Han kom til Jansløkka som en av de første elever fra Asker seminar. I skolehuset på Jansløkka flyttet også herredsstyret inn. Og i 1859 ble det den nystartede Asker Sparebanks tur. Martin Vettre var bankens første kasserer i 35 år. Han var også bygdas ordfører i 8 år. Han var kirkesanger og en god visedikter, glad og hjertevarm, og meget populær både blant unge og gamle. Da herredsstyret den 5. mai 1904 hadde sitt siste møte i Jansløkka skole, minte gårdbrukeren, ordføreren og forfatteren til Askerboka, Halvard Torgersen, om gamle Vettre som grep inn når folk kom i tottene på hverandre. I det samme møtet kom den daværende ordfører Drengsrud med trøstens ord, som også dagens politikere kanskje kan trenge. Man er kommet i gjeld, men en trøst hadde man, at vi nå hadde både skoler og veier. Bygda og befolkningen vokste. I 1914 ble det bygget en ny skolebygning på Jansløkka. Tredjeklassingene i 1911 kunne vel neppe drømme om den bygda som tredjeklassingene i 1974 skulle oppleve. I løpet av de siste 30 årene har utviklingen økt i et tempo som vel ingen kunne forutsi. Gårder er nedlagt, og boligfelter overtar. I 1960 fikk Jansløkka enda et skolehus. Det er blitt tradisjon at Askerskolene samles ved Jansløkka, den eldste skolen i bygda, 17. mai. En folkefest som hadde falt i smak hos gamle Vettre. Og Drengsrud i herredsstyret ville vel blitt helt svimmel ved tanken på å møte så mange i bygda 17. mai.